Ok, så da vi I gang med det som egentlig, hvor det virkelig starter noe nytt sannsynligvis I forhold til statistikk 1, og det I kapittel 8 I boka. Dette som starten på det som kalles for estimering. Dere har sikkert hørt ordet estimat og sånt før, men nå skal vi se litt på litt mer hva dette her betyr I statistikk. Så ja, dagens program blir sånn I hovedsak å se på estimater og noe som vi kaller for estimatorer, som vi prøver å holde litt fra hverandre. Og så det som hoved... Retten I dag, det dette med konfidensintervaller og feilmarginer I estimater. Så ja, skal vi se på å estimere en forventningsverdi og estimere en andel I en såkalt populasjon. Og så det noe på 4 og 5 her, det kommer helt på slutten og muligens ikke før neste uke da, I hvert fall I noe detalj. Så hoved... Tyngden I dag blir på dette her med konfidensintervall. Så hele ideen her I dag egentlig, det det som vi snakket om helt I innledningen av kurset, at statistikk handler mye om å ta... og se på en stor gruppe med objekter, det vi ofte kaller for en populasjon I statistikk. Det kan være alle norske studenter, eller alle norske biler, eller alle innbyggere I Schweiz, eller whatever. Vi kaller det en populasjon, men det trenger ikke å være dyr eller mennesker eller noe sånt. Det kan være, det bare en mengde med noe som vi kaller for objekter. Som vi interessert I. Og så det ofte sånn at vi interessert I en parameter her som vi snakker om. For eksempel en my. Og det da for eksempel gjennomsnittlig kaloriinntak I blant norske studenter eller gjennomsnittlig CO2-utslipp blant norske biler eller whatever. Så det et gjennomsnitt, kan vi si. Eller en forventningsverdi. Så poenget at vi har som regel ikke mulighet til å undersøke hele den store populasjonen for å finne faktiske gjennomsnittlige CO2-utslipp av alle norske biler, men vi må se på et lite utvalg. Som vi prøver å finne representative utvalgte objekter her sånn, og tar dem med I et utvalg. Og så ser vi på for eksempel gjennomsnittet her sånn. Så vi ser på, ja, la oss si, gjennomsnittet av det lille utvalget, og så bruker vi det som et estimat på den parameteren som vi kaller for my. Så dette her en parameter. Dette et estimat. Så det viktige blir å studere I første omgang forholdet mellom estimatet her og den virkelige parameterverdien my. Så det vi skal se, det nesten litt, ja, ikke magisk, men det noen veldig gode ideer som gjør at vi kan faktisk beregne feilmarginer I sånne estimater. Så når vi estimerer den store
den parametern i den store populationen, så må vi ta ett lite utvalg, så ser vi att vi gjetter på gjennomsnittet i utvalget. Og det er selvfølgelig ikke helt riktig i forhold til den parameterverdien, men poenget at vi kan si noe om hvor stor feil vi kommer til å gjøre, og det er det som kalles feilmargin. Og det leder da naturlig til noe som kalles for konfidensintervall for en parameter. Så vi kan se på dette eksempelet her sånn, kanskje sette litt mer kjøtt på figuren her, bare for å få tak i hva vi driver med her sånn. La oss si at dette er alle norske personbiler med dieselmotor er hele populasjonen, og så vil vi estimere gjennomsnittlig, eller ja, skal vi si forventet, gjennomsnitt. Vi bruker disse ordene litt om hverandre. CO2 utslipp. Og det er da gram per kilometer, tror jeg, som målet der, sånn. Så bare for å sette dette her litt inn i teorien, så tenker vi oss at vi har hele gruppa her sånn, med alle bilene. Og så sier vi at X er utslipp. Fra en tilfeldig bil. Og my, det som vi kaller for parameteren her sånn, det er forventet verdi på denne variabelen x her sånn. Dette her blir selvfølgelig en stokastisk variabel. Så hvis jeg tar en bil, Toyotaen til Aril Hervik, hvis han har noen Toyota, så får jeg en verdi på x, og tar jeg min egen Mazda, så får jeg en annen verdi på x, og så videre. Men det vi kaller for en parameter i populasjonen her sånn, det er denne myen. Og disse parametrene, de vil egentlig alltid være i forhold til en sannsynlighetsfordeling. Da. Så det er den stokastiske variabelen x der, forventet verdi til den, som er parameteren vi ser på her sånn. Og hvis vi hadde orket, så kunne vi gått inn og målt samtlige biler selvfølgelig, og fått nærmest perfekt bestemt myen her sånn. Men det blir som regel alt for ressurskrevende, så man ser igjen på et lite utvalg. Så vi tar for eksempel 100 biler. Og så ser vi på hva er x-verdien for disse 100 bilene. Så jeg går inn og så observerer jeg nøye 100 biler. Så da får jeg en observasjon på den første bilen. Det kanskje var 173 gram. Her på x2 kanskje var 181. Her x3 141 og så ned til den siste, kanskje var 152. Og så sier jeg, ok, jeg skal egentlig tenke på parametern, som er den virkelig forventede verdien her sånn. Vi kan tenke oss at det er en slags sannsynlighetsfordeling for x, men og forventningsverdien sitter her sånn. Det er bare det at vi kommer aldri til å finne den sannsynlighetsfordelingen. Da måtte vi undersøke hele populasjonen, og det har vi ikke råd til. Deremot så ser vi ikke dette her sånn. Vi ser ikke den myen der. Nå er det litt dårlig gjort når dere tegner, og så tar det vekk sånn. Men bare for å ta ideen her sånn.
Det vi ser disse verdiene her sånn. Og når vi har 100 verdier, vi kan legge det inn i Excel, og så kan vi meget enkelt beregne x-strek. Og så sier vi at ok, det der må være det beste estimatet på den ukjente parameteren her sånn. Så i eksempelet her sånn, så fikk jeg x-strek lik 156. Ok, da tror jeg at det er en god gjetning, men jeg vet jo ikke hvor nær det er til den virkelige parameterverdien. Så det er gamet i dag. Vi gjør det sånn, vi kommer til å regne ut et gjennomsnitt i utvalget, og så må vi prøve å komme til et land som sier ok, dette er ikke akkurat mye, men hvor stor feil gjør jeg hvis jeg gjetter på dette her sånn. Og det har et forbløffende enkelt og greit svar egentlig. Vi jobber med, nå foregriper jeg ting litt grann her, men vi kommer til å jobbe med det som kalles for et konfidensintervall. Så for eksempel på 95% konfidens, så har vi en spesifikk formel for feilmargin. Og det er 1,96. Det har selvfølgelig noe med normalfordeling å gjøre, når man ser tallet 1,96. Og så står det 21, det er standardavvik i utvalget. Og så er det kvadratroten av 100, og 100 var utvalgsstørrelsen. Så denne lille formelen her sånn, gir meg feilmargin i det estimatet her sånn. Så jeg tar estimatet pluss minus feilmargin, så får jeg et intervall her fra ca. 152 til 160. Så det er kanskje her 152. 160. Og da er jeg på en måte 95% sikker på at den faktiske myverdien ligger et eller annet sted mellom her sånn. Så jeg får noe som er utrolig mye bedre enn bare å vite at jeg kan gjette på 156. Jeg får også en kvalitetsinformasjon på hvor feil dette estimatet er. Og da driver vi virkelig med det vi kaller for estimering. Så det er et konfidensintervall, så skal vi se hvordan vi faktisk kommer fram til denne mystiske formelen her. S-en som står her, den kommer nå også ut av utvalget. Husk, S er jo standardavvik i utvalget, så det er den der rare formelen med dette, summer over alle i alle kvadratiske avvik, deler på n minus 1 og tar kvadratrot, da får du s, og det ble da 21 i dette tilfellet. Ok. Så vi har en egen notasjon, vi skriver ME, det står for margin of error. Stor M der. Og så setter vi på 95 for å si at vi har 95%. Og hvis vi har 95%, så skal vi bruke 1,96 her. Så skal vi se at vi kan ha 99%, eller vi kan ha 90% feilmargin, og da forandrer dette tallet seg litt. Men formelen er basically den som. Du kan bare ser jeg litt på formelen her, så ser du at hvis n vokser, hvis jeg tok et mye større utvalg, så deler jeg nå i feilmargin, så deler jeg på kvadratroten av n. Så kvadratroten av 100, det er 10, men hvis jeg tok 400 i utvalget, så vil jeg dele på 20 i stedet, kvadratroten av 400. Så da vil jeg få en feilmargin som er halvparten så stor hvis jeg firedobler utvalget. Så formelen viser den intuitive ideen at jo større utvalget er,
jo mer presist kan jeg estimere en parameter med dette estimatet her. Og så ser dere, hvis vi skal fortsette på dette, på toppen her sånn, så sitter S, som er liksom målet på selve variasjonen i, eller det er et estimat på variasjonen i denne variabelen som vi studerer her sånn. Og det er klart at jo større S er, jo mer varierer det vi prøver å estimere, det vil si x-en. Så med en stor S så får vi en større feilmargin. Det virker ganske naturlig. Så disse her virker litt mot hverandre, men hvis vi har en lav S og en stor N for eksempel, så får vi tendens til presise estimater. Ja. Ja, vi bare skille disse ordene fra hverandre. Det er noe som heter estimat. Det er da en konkret. Ja, det står for så vidt her, så jeg trenger kanskje ikke å skrive det. Det er en konkret verdi, så det er for eksempel x-strek lik 156. Det er et estimat. Og så skal vi snakke litt om det vi kaller for en estimator. Det er da en, det høres litt mystisk ut nå, men jeg skal fortelle dere hvorfor det gir mening. Det er en stokastisk variabel som, hva skal vi si, den lager estimater. Så ta dette eksempelet her sånn, skal vi se litt på forskjellen mellom et estimat og en estimator. Litt mer konkret kanskje. Så vi tegner alltid dette her bildet her sånn. Det er veldig sånn skjematisk, men her er en stor gruppe og et utvalg. Så her bor det kanskje en million objekter. Og så tar vi ut et lite antall n av de. Og så lager vi oss for eksempel et estimat for my, en forventningsverdi, med hjelp av denne formelen her sånn. Det er jo gjennomsnittet i utvalget, ikke sant? Vi ser på x1, x2, x1, og kan regne ut x-strek, ja, basert på hele bunchen selvfølgelig, og så kan vi også regne ut standardavvik i utvalget. Ok. Så da kommer vi hit. X-strek lik 7,45. Og det kan vi jo gjøre. Vi kan regne ut dette med Excel, og så finne gjennomsnittet her er 7,45. Men det vi egentlig er interessert i er jo denne her. Så hvordan er forholdet mellom 7,45 og det vi faktisk er ute etter å estimere? Ja, det første vi kan si er at det er nærmest helt usannsynlig at my er helt lik det estimatet vi får. Så vi kan regne med at vi bommer mer eller mindre her, men vi vet ikke helt hvor mye. Vi kan også regne med sånn intuitivt at hvis vi har et stort utvalg, så
så bør dette her være nok så nær til parameterverdien. Men det er jo ikke noe av dette her som er av noe særlig vitenskapelig verdi, annet enn at det stemmer intuitivt. Så det vi på en måte er ute etter, det ligger litt i korten her sånn, vi er ute etter å si at ok, x-strek sitter her sånn, så da tror jeg at myen min i hvert fall er mellom her og her. Så spørsmålet, hvis jeg skal være for eksempel 95% sikker på disse grensene, hvor skal jeg da sette dem? Så for å få til dette her sånn, så må vi ha en eller annen god idé for å komme videre. I foreløpig så sitter vi bare med et tall basert på et enkelt utvalg her. Og det er ikke opplagt hvordan vi skal komme til feilmarginer ut av dette her sånn. Så vi trenger en god idé, og det var det noen som fikk for sikkert, ja, det er ikke så veldig gammelt, men 140 år siden kanskje, litt sånn sent på 1800-tallet tror jeg de begynte å få taket på dette her sånn. Så den gode ideen da, det er at når man tenker på den verdien vi fikk her sånn, så kommer jo den fra et helt spesielt tilfeldig utvalg som vi tok her sånn. Og da får vi denne verdien, og så står vi der. Men så kan man tenke seg, hvis jeg beholder dette, og så gjør jeg det samme på nytt nå. Kanskje jeg til og med slenger disse tilbake, og så trekker jeg tilfeldig nye n-objekter her sånn. Og så regner jeg, gjør det på samme måte, regner ut, eller måler det jeg skal måle for disse n-objektene. Og så regner jeg ut en x-strek. Jeg kan kanskje indeksere 2 her sånn. Så det er et nytt gjennomsnitt basert på et nytt utvalg. Og da kan jeg ganske sikkert regne med at jeg ikke får det samme som jeg fikk. Men kanskje hvis utvalget er passelig stort, så er det ikke alt for forskjellig heller fra det jeg fikk. Så nytt utvalg gir x-strek 786. Ok, så neste gang jeg gjorde dette, så havna jeg faktisk her. Og så kan jeg tenke meg at jeg gjør det enda en gang. Jeg legger alle disse tilbake, og så tar jeg ut et utvalg. Ja, og kanskje jeg får et tredje gjennomsnitt som sitter her. Så da er ideen at vi, i stedet for å tenke på dette estimatet her i utgangspunktet bare som et enkelt tall, så tenker vi på hele den utvalgsprosessen her og beregning av gjennomsnittet. Tenker på det som et eksperiment. Ok? Så her har jeg den store populasjonen. Jeg gjør et eksperiment. Jeg trekker n her sånn og regner ut x-strek. Da er det klart at x-strek blir en stokastisk variabel. Så hver gang jeg gjør dette på nytt, så får jeg nye verdier. Så det er typisk en stokastisk variabel. Først så fikk jeg 7,45, så fikk jeg 7,86, og så fikk jeg 7,32, og så videre. Så vi tenker på det sånn. Vi skal selvfølgelig ikke holde på å trekke masse utvalg, men vi tenker på det sånn. Så x blir en stokastisk variabel. Hver gang vi gjentar forsøket, så får vi en ny verdi. Og spørsmålet er, hvordan forholder alle disse verdiene her seg til my? Du kan jo egentlig tenke deg at du, i prinsippet, så gjentar du dette her og regner ut. En masse nye gjennomsnitt hele veien. Og da begynner det vel å bli litt mer klart at denne my-verdien, den
kanskje ikke lik noen av disse her sånn, men det begynner å bli sannsynlig at den ligger et eller annet sted i nedslagsfeltet, kan vi si, for disse her sånn. Så da tenker vi oss kanskje at vi, hvis vi klarer å finne sannsynlighetsfordelingen til x-strek, på et eller annet mål, på et eller annet vis, så har vi kanskje noe som kan hjelpe oss til å komme videre. Så bare for å klarere dette her med estimat og estimatorer. Estimat er på en måte hver av disse verdiene som vi får med et enkelt utvalg. Men når vi tenker på x, eller hele dette som et eksperiment, og tenker på x-strek som stokastisk variabel, så er det en estimator. Og den magiske ideen som gjør at dette her, at vi kommer fram til feilmarginer, det er at vi faktisk klarer å si, ja, her står det ansynlighetsfordelingen, den skal selvfølgelig være en S foran der. Vi kan finne den sannsynlighetsfordelingen. Så det skal vi komme tilbake til. Jeg skal bare si litt om generelt om estimatorer. Nå har vi på et litt mer abstrakt nivå her. Kan egentlig ta dette litt fort. Vi tenker også at vi har en eller annen parameter som kan være hva som helst. Det kan være en forventningsverdi, eller et standardavvik, eller en andel av et eller annet. Men det er en eller annen parameter i en stor populasjon. Og da sier vi at hvis vi kaller det sånn generelt for p-hatt, det er standardnotasjon, er en estimator. For P. Så det betyr at dette er en stokastisk variabel som vi kan observere en gang med et utvalg, og så får vi et estimat for P. Og når vi tenker på det som en stokastisk variabel, så har den også en forventet verdi. Og det vi håper på, eller helst vil ha, det er at den forventede verdien til P-hat er lik parameterverdien. I så fall så kalles den for forventningsrett, som står her. Så hva betyr det? Jo, det betyr at vi observerer p hatt her en gang, og en annen gang så observerer vi p hatt her, en tredje gang her. Og så i prinsippet så tenker vi også at vi gjør dette, denne estimeringen med utvalg mange ganger. Men hvis den er forventningsrett, så vil P som er parameteren være også den forventede verdien her. Det betyr at vi i gjennomsnitt gjetter helt riktig hvis vi gjetter veldig mange ganger. Så vi vil helst at forventningen til estimatoren skal være lik parameteren. Det er det som vi er ute etter. Og så kan vi, siden p-hat også er en stokastisk variabel, så kan vi også snakke om variansen til p-hat. Det måler jo da hvor mye avviker liksom p-hat fra utvalg til utvalg. Så den bør være minst mulig, rett og slett. Så jo mindre varians det er i p-hat, jo tettere får vi disse forskjellige estimatene fra p-hat.
Og det betyr at vi kan estimere mer presist. For å få presise estimater. Okay. Så bare for å ta noen konkrete eksempler på estimatorer som viser seg å være forventningsrett, så er for eksempel den klassiske gjennomsnittet i utvalget, det er en forventningsrett estimator for my. Så hvis vi tar utvalg og bruker gjennomsnittet til å gjette på my, så gjetter vi gjennomsnitt riktig på en måte, sånn, ja, on average. Noen ganger så er vi interessert i varians i en populasjon, hvor variabel er drivstoffforbruket til norske bensinbiler. Da vil vi estimere varians eller standardavvik sigma. Og da viser det seg at denne utvalgsvariansen er forventningsrett for teoretisk varians. Noen ganger så er vi ute etter å ikke estimere my eller sigma, men bare en andel av en populasjon som har en egenskap, for eksempel hvor mange eller hvor stor andel av norske kvinner er det som faktisk røyker. Da er den naturlige utvalgsestimatoren det er å ta et lite antall kvinner, og så teller vi opp hvor mange er det som røyker og hvor mange som ikke røyker, og så tar vi andelen i utvalget som vi kaller for p-hat. Og da blir den også forventningsrett for den sanne andelen her. Ok, så det var to slide 9 og 10. Her. Litt abstrakte ideer om generelle estimatorer, så hvis dere ikke var helt med på det, så er det helt greit. Bare la det ligge. Det vi skal se på igjen, kommer tilbake til foil 8. Og så skal vi snakke om sannsynlighetsfordelingen til gjennomsnittet i et utvalg. Så vi trekker et tilfeldig utvalg. Se på gjennomsnittet, og så vil vi ha sannsynlighetsfordelingen til den. Så da kommer vi hit. Da kommer det noen sånne to resultater her som er, det virker ikke opplagt hva dette her skal være godt for egentlig. Men dere må bare stole på meg at dette her fører til noe godt. Så vi tenker oss nå eksperimentet. Velg ut. En utvalgte. Så lar vi x-strek være gjennomsnittet av en utvalgte. Og så skal vi jobbe først med det vi kaller for store utvalg, det vil si at n er ikke alt for liten, så vi bør ha et utvalg som er ca. 30 eller større. Og da finnes det noe som dere har lært om i statistikk 1, som heter sentralgrenseteoremet, som dere kanskje ikke husker helt, men det sier noe sånt som at x-strek blir med veldig god tilnærming normalfordelt, egentlig helt uavhengig av hva slags fordeling vi har på x-en her sånn. Så må vi huske på at vi
Det vi gjør nå, vi har en populasjon, en stor gruppe. Og så ser vi på, her er det egentlig masse objekter, men vi tenker oss en variabel her nå som x, for eksempel CO2. Utslipp. Og jeg vet ikke akkurat hva slags sannsynlighetsfordeling det er på den variabelen over alle norske biler. Det kan være hva som helst egentlig. Men det er helt sikkert en eller annen form for kontinuerlig fordeling. Men det spiller ingen rolle her sånn. Så det vi gjør at vi tar ut en av disse, og så ser vi på en sånne variable, og så regner vi ut gjennomsnittet. Og da sier sentralgrenseteoremet at så lenge du har tilstrekkelig mange av disse her, så blir gjennomsnittet bortimot normalfordelt. Og ikke bare det, men vi sa jo akkurat at gjennomsnittet er en av de forventningsrette estimatorene, sånn at vi får forventet verdi på gjennomsnittet. Det er lik forventet verdi til den originale variabelen, kan vi si. Og ja. Man kan også vise at standardavviket til gjennomsnittet avhenger av standardavviket i selve populasjon, men det avhenger også av utvalgsstørrelsen. Så det er sigma delt på kvadratroten av n. Husker dere dette fra statistikk 2? Nei, fra statistikk 1. Sånn mot slutten der. Og da brukte man det sikkert en, ikke akkurat sånn som dette er sånn. Det kan godt hende at det hele var formulert i formen at du bare hadde en sum av variable. Så det er en annen anvendelse. Hvis du har en sum av masse variable som har samme fordeling, så blir også summen tilnærmet normalfordelt. Og så klarer du å regne ut forventningsverdi og så videre. Og standardavvik til summen, og dermed kan du bruke normalfordeling til å si noe om sånne summer. Så det er det samme som går igjen her sånn. Så foreløpig så trenger vi ikke å gruble for mye på dette her sånn. Dette stemmer. Og så ser vi at hvis vi da standardiserer, ja, hva betyr standardisering? Jo, dette er en normalfordelt variabel, så hvis jeg tar da x-strek og trekker fra den forventede verdien og deler på standardavviket, så skal jeg få noe som blir en standard normal variabel, altså en n01. Ok, vi tar ett lite ting til før vi tar pause. Vi skal bare pynte litt på dette her sånn, fordi det vi skal gjøre er at vi skal tenke oss at denne myen her, vi vet at x-strek har forventet verdi my, men problemet er jo fortsatt at my er ukjent. Så dette er sant, men det ser ikke ut til å hjelpe oss, fordi my er fortsatt ukjent. Og det samme gjelder denne sigmaen som er her sånn. Men nå skal vi konsentrere oss om my, så vi beholder my som ukjent. Og så skal vi bare erstatte sigmaen her med utvalgsstandardavviket. Og da viser det seg at vi fortsatt kan påstå dette her sånn. Sett lik x-strek minus my delt på s over kvadratroten av n blir cirka ganske nøyaktig en standard normalfordelt variabel. Så dette her ser magisk og mystisk ut, men det skal vise etter pause
at det er akkurat det der som gjør egentlig veldig enkelt at vi kommer fram til feilmarginene I å bruke x-strek som estimator. Så da har vi nesten det vi kaller en sånn cliffhanger I TV-verden. Alle går spent nå I pausen og lurer på hvordan dette her skal hjelpe oss. Og svaret får vi om vi tar 15 minutter.